med på Leif Thorvald Billund. Vi ser da om han har fått ro seg litt. Stuttak, som en del sier.
for å reise hjem. Men det blir vel av Elverums for Arne Jørgen Martinsen, vi kan gjøre det med Timmy Dita i Elverum. Andreplass er Nikolaj Hansen, klovner i kampen av rammen. Tredjeplass, Sondre Jordin, Team Hønfoss Industriservice, på vegne på Hønfoss. De herlige bilene som ikke kjører mer enn denne helgen. Vi skal møte Marius Hansen i fra KNA Indrifter Østfold med spørsmål i poeng. Nikolaj Hansen. Vi skal møte 218 som er Beate Due Lindemark i fra Arvark har 14 poeng. Vi skal møte 208 Iselin Johansen klovner i kamp i Drammen med 9 poeng. Hun ligger på 4. plass. Og Sondre i Rolin, Team Hønfoss Industriservice, og Hønfoss har 15 poeng. Men husk på å legge bilene deres inn med lavbud, og for å mikse kjøre mer i helga. Legg dem på bud, har 15 minutter altså på seg, etter at siste bil i Rallycross Nasjonal går i mål. Og etter 15 minutter da, så har vi 15 minutter på liga. Men Nikolaj Hansen som er i tid for at Nikolaj Hansen, som kjørte glimrende på Eiker forrige helg, ligger også nå han veldig godt an. Nei, denne taper vi litt på Sondre.
sail. Svart for denne episoden. Faen, altså.